Men hei, dere! Nå er vi tilbake på 1800-tallet. Victoria er en av Knut Hamsuns mest kjente kjærlighetsromaner. Hun ble skrevet i 1898. Denne romanen tar for seg temaer som ulykkelig kjærlighet, ungdomsforelskelse og klasseskille. Og innledet en ny epoke, nemlig nyromantikken. Vi skal sanke egg. Der kommer Johanne. Hei, Johanne. Johannes, vil du være med å leke? Victoria! Frøken Victoria. Jeg hørte du hadde studert for å bli skribent til Christiania. Kan du lese meg et dikt? Kanskje en senere anledning. Farvel, da. En liten fun fact. Victoria er en av de mest kjente kjærlighetsskildringene i norsk historie. Ja. Victoria, husker du Otto? Kamerlærerens sønn. Tusen takk for at du reddet Camilla på vannet. Bare hyggelig. Tusen takk. Johannes Møller, hva vil de egentlig? Hva vil de? Nei. Det hendte ingenting. Si at det hendte ingenting. Men... Si at det er tankespill. Knut Hamsun ble født i Vågå i 1859. Hans far er Peder Pedersen. Var skredder som kjente dårlig. Familien levde under trange kår og flyttet familien til gården Hamsun, som ligger i Nordland. Har du lest det diktet? Har du trodd noe jeg sa? Det er han som har skrevet det. Jeg leser ikke dikt. Det kan jeg ikke. Er ikke vi både den som elsker, og den som ikke elsker, annet enn oss selv? Tro det eller ei, men Knut, han var født Knut Pedersen. Men siden de senere flyttet til gården Hamsun, så tok han senere dette navnet i stedet for Pedersen. Så da heter han
Knut Hamsun i stedet for Knut Pedersen. Må jeg? Det blir som pappa har sagt. Han er kammerherrens sønn. Du må gjøre dette for pappa. Hva med meg? Grifte med meg. Nå blir det fest! Betyr ikke ringen noe? Nei. Du har farvet alle mine dikt. Skryt deg hele verden. Alt. Du har et ordtak som sies om Hamsun. Og det er at ingen kunne skildre naturen eller kjærlighetens mysterium som han. Bare så dere vet det, så er den benken her faktisk nymalt. Victoria, jeg elsker også deg. Nei, men han var en lystig kar. Visste du at Knut Hamsun skrev om makt og motmakt? Kjærlighet og kjønnsroller. Han skrev også om det ubevisste sjeleliv. Og han skrev om personens indre, tanker, følelser og relasjoner. Han mente man måtte grave dypere for å kunne komme inn på personens indre. Det er dette han mente med det ubevisste sjeleliv. Knut Hamsun døde i 1952 på soveværelset sitt. De lurer kanskje på hvordan det står til hjemme. Jo, det står bra til der. De er nok savnet. Farvel. Unnskyld. Det var noe løv jeg visste om, og ville plukke til selskapet, som vi holder hvert år. Du visste det kanskje ikke, men vi holder det hvert år på denne tiden. Selskapet. Jeg har lest romanene. De må ha vært fryktelig inspirert. Frøken Victoria. Du er på noen måte i veien for dem, mellom dem og dette løvet de snakket om. Johannes Møller, vil de komme? Vil de komme i selskapet? Inviteres jeg? Ja, jeg har en overraskelse til dem. De kan ikke lenger overraske meg. Skulle gått med andre. De, og ikke jeg, har retten til å gå her. Vent, jeg vil gjøre det godt igjen. Jeg tror de ville blitt glad for overraskelsen. Vær så snill å komme. Hvis det er så om å gjøre. Takk.
La meg fortelle deg at arrangert ekteskap, det var noe som ofte ble kalt fornuftekteskap. Det var utbredt blant borgerskap i Norge på 1800-tallet. Og dette innebar at foreldrene og familien var med på å finne en god partner til døtrene sine. Ved at døtrene gifte seg rikt, kunne de forsørge hele familien. Kvinner på denne tiden hadde dermed ingen rett til et bestemt følelsesliv. Johannes Møller, så hyggelig! Victoria! Fru Vikersund! Camilla? Johannes? Alle menneskene. Det er fest. Og månen. Kinner. Det var her jeg trakk meg opp av vannet en gangen. Gudskjelov og takk. Camilla, kom hit! Opp hit. Du husker Otto, ikke sant? Otto! Det var henne som var overraskelsen, ikke sant? Ja, var det galt av meg? Nei, jeg ble glad. Jeg ser du har den på igjen i dag. Ringen. Ikke ta den av igjen. Nei. Fra nå tar jeg den nok aldri av igjen. De har smak. Han er i hvert fall dannet over gjennomsnittet. Det veier. Ja, og pengene veier vel også litt. Det du sier henger ikke ihop med det jeg ser. Nei vel? Hva i helvete er det mellom deg og denne Møller-sonen? Vil du virkelig vite hva som er mellom meg og... Ja. Ingenting. Victoria. Mellom Johannes Møller og Victoria Slottet er det ingenting. Det er jo bare å drikke vei, folkens. Ja, men har du hørt at herr og fru Hansen skal splitte i lag da? Nei, stakkars herr fru Hansen. Ja, men det er jo ikke... Det er jo ikke sånn, men ja. Nei. Nei, ikke bra. Men har jeg ikke han dreng? Det vil ikke by ut deg ut på det. Otto! Otto! Om du har fulgt med i timen, så har du kanskje funnet ut at på slutten av 1800-tallet, da kommer en reaksjon på den sterke fornuftstroen. Forfatterne begynner å søke mot naturen og finner sjelen. De begynner også å se på den nye verden med vitenskap og fornuft. Men de gir ikke svar på alle livets gåter og mysterier, så de begynner å dikte opp på hvordan dette kan være. Det var for pappas skyld. Jeg... Jeg vet det. Tenk på oss. Slottet. Vårt navn. Vår ære. Ære. Hva er det?
Pappa lå seg inne. Men jeg sa jeg bryr meg ikke. Nå går jeg. Sa jeg til mamma. Nå går jeg til Johannes. For aller siste gang. Da sa hun, gå. Og Gud velsigne deg. Hun har visst det hele tiden. Alltid. At det er deg jeg elsker. Og elsket hele livet. Kan du tilgi meg? Jeg har forlovet meg. Camilla? Jeg traff Victoria utenfor biblioteket. Hæ? De vet ikke når hun blir frisk igjen, men de sa hun hadde det bra. Forresten, så skal vi ha noen hos oss i kveld. Eller i morgenkveld da. Et selskap. Mamma inviterer. Sa jeg at Victoria kommer? Nei. Jeg sa til henne at du skulle komme. Ja, kan jeg si til henne at du kommer? Ja. Farvel. Vond dag. Kald. Egentlig ikke. Ikke på årstiden. Skulle vært i et selskap. Å, er jeg også invitert? Nei, jeg skulle skrevet. Det er det eneste som gir meg fred. Sånn har vi det. Sånn har vi det. Så kommer de vonde dagene. Så Johannes Møller kan dyppe pennen dypere og dypere. I medisin. Her i denne avisen, Dagens Avis, så står det at Knut Hamsun er en av de mest sentrale forfatterne i nyromantikken. Han prøvde å skildre det ubevisste sjeleliv og sidene ved mennesket. Han rettet blikket bakover og innover i menneskesinnet. Den ulykkelige kjærlighetshistorien som Hamsun skapte, viser avstanden og konflikten mellom natur og kultur. Mellom det ekte livet i pakt med naturen, og det tilgjorte livet i sivilisasjonen. Disse motsetningene er typisk for nyromantisk litteratur. Nyromantisk litteratur? Tenk det, ja. Takk for sist! Hansen, ja! Hyggelig! Ja, så de har ikke hørt om Victoria? Nei, jeg har ikke snakket med frøken Victoria siden vi to traff henne sist. Hun er død, herr Møller. Død? Ja, i et selskap noen dager siden. Jeg skulle vært der, sa hun. Hun faller om. Vi får båret henne ut og kjørt henne hjem. Dette er verdt henne. Hun var mamma. Takk.
Min kjæreste Johannes. Når du leser dette, er jeg død. Nå skammer jeg meg ikke mer. Aldri. Og skriver som om stolthet var ingenting. Nå angrer jeg bare på at jeg ikke alltid viste hvor usigelig jeg elsket deg. Det sto så mye i veien. Først og fremst min egen natur. Som jeg har grått. Og tenkt på det. Tilgi meg. Det er merkelig å tenke på at jeg ikke har fått gjort annet enn å komme til jorden og elske deg. Og nå si farvel til livet. Det er blitt mørkt, og jeg ser ikke lenger. Så farvel, Johannes. Gud leser dette over min skulder. Jeg elsket bare deg. Nå er jeg din. For alltid. Victoria. Scene 14! Scene 14! Nei, det er ikke det. Visste... Nei, faen! En liten fun fact. Jeg hørte de hadde studert for å bli skribent i Kristiania. Kan du lese? Kan du lese? Okay. Men det var bra ellers, ja. Frøken Victoria, står jeg på noen måte. Faen, jeg råder bannestemme! Frøken Victoria. Frøken Victoria! Frøken Victoria, står jeg på noen måte i veien? Faen, var det? Nei, det er bra! Er det riktig? Veien står jeg for dem? Ja. Fordi det er så fucka set, eller to setninger. Frøken Victoria. Står jeg på noen måte i veien? Nei, faen, nå glemte jeg å ha mannestemme. Varmt? Jeg finner ikke nøkkelen. Nå skjønner du den er 40 minus. Men nå alle vi skulle ligge naken inn til hverandre. Det er det som er den beste kroppsvarmen. Eller varmen. Varm luft herfra. Ja, men det går ikke, for en bil er ikke varm enda. Åh, stygg bil! Ser du det? Jeg ser ikke når det snør. Kommer du litt? Jeg skal være din utkikker. Hvilken scene er det? Det er Ida. Er det ikke 7 da? Jo. Åja, scene. Ok, scene 7. Men Knut, han var født... Nei, faen! Anna ser jævlig ut som... Nei, Anna, men det ser jævlig ut som en kær. Hadde de trodd meg om jeg sa? Det er han som har skrevet det. Nå var du litt dame igjen. Nei! Jeg må ha noe å snakke om. Nå skal jeg begynne det. Ja, det er bra. Og så er det sånn fremstående scenen og tenker på det. Nei, altså bare... Forresten, så skal vi ha oss... Hos oss. Unnskyld, jeg trodde jeg hadde for lite. Oi, Henrik, der! Hva blir det med deg, Anna? Bare så dere vet det, så er utedassen tett. Nei, men hei! Jeg heter Otto, og jeg er fra Sverige. Men jeg giller Norge. Og så fikk jeg denne snygge ullgenseren fra Gossip-bladet Se og Hør! Se og Hør! De la ned i Sverige, for det var så jævla dårlig blad! Ida is pretty. Hun er ulykkelig kjærlig. Sider på henne! Lommemannen her nede er flyvet løs. Har du strikk? Scene 25. Nei! Hvorfor? Jeg har ikke lov til å kjøre inn her. Okay.
Ser du skiltet? Innskyld, forbudt. Ja, men kunne bare fint. Det der? Gjør vi det likevel? Ja, ja. Hvordan kommer de som bor her seg hit da? Barn. Hva betyr vi trodde? Hva betyr det? Ikke bare å parkere. Det er skummelt å være her. Jeg er redd for at det skal komme SWAT-team og bare... Tenk om det er dronning. You do not have permission to stay here. Nei, det er en liten. Dere sier henger... Bare begynn på din. Dere sier henger ikke ihop med det jeg ser. Det du sier henger ikke ihop med det jeg ser. Nei vel? Vi har klippet det første. Den på min private Insta. Sental. At du skal samle deg. Man får det lusekopp når man kommer til Norge. Eller, Norge. Kan jeg ta med deg? Alle vet av det. Det visste ikke jeg. Bare begynn. Lukk døra ordentlig. Da. Det er ikke sånn, da kommer jeg seg inn. Ja, men du må bare si scenen først. Ja, se. Nei. Scene 9. Det lukta jeg minnet om når Balder prompa i trappa en gang. Å, fy faen, det ble nesten gult. Det stille lukter sånn. Nei, nei! Nei, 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 nei! Han har siste tid! Du må bare være rolig. Bare ikke gå bak ræva på han, så går det bra. Hvis du er redd, så blir hesten mer redd. Hvis du er rolig, så beholder du deg hesten rolig. Eller ikke rolig, men ja. Så rolig som man kan være. Ikke å kjøte her, nei. Kjenner jeg dere? Hvem? Hva vil de? Radulla og fransk baker med ketchup. Saras. Jeg er svensk. Thank you.